Hei, og velkommen til vloggen nok en gang. Da står vi på fergekaien, det er onsdag. Jeg mistet båten med 2 minutter, men som jeg pleier å si når jeg kjører, det er bedre å komme for sent enn å ikke komme frem i det hele tatt. Eller komme frem med en bot på et par tusen og fortsatt være for sent. Jeg er på vei til en kompis av meg som bor i Sveio. Han er musiker. Dere skal få møte han etterpå. Der skal vi spille inn noe musikk for meg. Og så får vi se når det kommer ut. Det fikk dere en liten teaser. Får dere være med på hvordan vi skal gjøre det. Kanskje det til og med blir en liten musikkvideo. Mandag tenkte jeg det var ikke så veldig mye vits i å filme, for da var jeg og spilte golf igjen, så det hadde blitt veldig mye det samme som forrige vlogg egentlig. Og så var jeg og tok tatovering i går. Jeg tok Deadpool. Jeg kan ta et bilde opp der. Så kjære til Snorre HS på Instagram. Dere finner link til hans Instagram og Facebook nede i beskrivelsen. Nå skal jeg på båten spille litt Switch. Og så tenker jeg vi kan kjøre timelapse. Så go timelapse. So sit the fuck down and enjoy the show. Yeah, sit the fuck down and enjoy the show. Hva mer er det man ønsker? Det er bare at savne hvordan hiphop var før. Også good vibes i stedet for det der. Alle der depress-greiene. Kan vi prøve å spille en der da først da? Bare høre hvordan det låter, og så prøve å... For å få en vibe i hele feel på det. B.O.T.T. in the house! B.O.T.T. in the house! Fucking Fortnite, Eminem, 50 Cent, Dr. Dre and Ice Cube. Much better music than both the lyrics. I'm just trying. Dette funker, vi må bare finne ut hva vi skal gjøre. Egentlig bare fylle ut det gapset. Ja. Så er det bare å få det inn, egentlig. Ja. Du har bare skrevet teksten ferdig. Ja, ja, sånn da. Nå sånn. Ja. Back in the day. No.
B-O-double-T with the old school flow. Now sit the fuck down and enjoy the show. It goes left, right, oh. It goes up, down, whoa. Now get a little freaky with it, a little sticky with it, a little geeky with it, a little freaky with it, boom. And then we're back on track, just like a junkie is back on crack. I didn't mean to diss it there. Oh wait, you know what? I don't fucking care, cause I'm the king. I can do anything, just like Rocky Balboa in the boxing ring. Like 50 Cent, get rich or die trying. Or like Eminem in 8 Mile freestyling. All these memories that I have from my youth, back in when hip hop was telling the truth. Boom, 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 boom. Hvor kan folk finne deg og høre deg? På Instagram så må dere gå på Kaleo Music, C-A-L-I-O-W Music, og Kaleo på Spotify. Slapp akkurat ny sang. Sjekk det ut. Ja, så da vi tilbake igjen. Men vi ikke tilbake igjen. Vi ikke det. Ja, vi tilbake igjen i bil. Vi i bil. Jeg venter på fergen som ikke går før om 30 minutter. Så det var jo bom. Men vi har fått spilt inn tracken. Det var jævlig bra, altså. Jeg vet ikke om sangen ble sluppet. Sangen ble nok ikke sluppet. Før sommer, mest sannsynlig. Det tar litt tid. Men han kommer. Dere får en liten preview på den. Det har vel dere allerede fått, sikkert. Kjenner jeg meg selv riktig. Så den kommer i sommer. Shoutout til Carlos. Han er en født artist, ass. Så glad i bro. Så får vi se hva vi finner på resten av dagene. Kanskje det siden jeg står her nå bare, så kan jeg ta et par koselige shots.